Jeg var veldig lyssky, og ikke så veldig glad i høye lyder og sånn etter hjerneslaget. Jeg fikk dobbeltsyn, altså skarpsynet. Det ble dårlig. Så jeg så tredobbelt, firedobbelt, femdobbelt, en del ting. Lenge. Det har jeg klart å trene opp, og det er nesten bra. Noen slagrammede kan få problemer med synet, og det kan være at de får et redusert syn og fokuserer synet sitt, og sidesynet blir dårligere. De vil slite med å se litt på sidene, hva som skjer der, og avstandsbedømmelsen kan også bli et problem for disse pasientene. Noen slagrammede kan også få noe som heter neglekt, og det er da en skade på for eksempel høyre hjernehalvdel. Man er ikke bevisst på sin ene halvdel, og vil for eksempel ikke lese første del av setninger når man leser. Og man vil rett og slett ikke fatte det som skjer på sin venstre side. Man kan også få halvsidig blindhet eller halvsidig redusert berøringssans, men det er ikke det samme som neglekt. Og så har du skrysset litt på her, også på annet, at du er litt følsom for støy. Ja. Og folkemengder og støy. Da blir man rett og slett uvel. Det er noen som kan få problemer med hørsel, men som regel så er det ikke ørene det er noe galt med, men det er hjernen som har fått skade. Spørre om de kan si det en gang til. Når jeg får vite hva slags problemer pasienten sliter med, så kan jeg henvise pasienten til rette instansen. For eksempel en optiker, øyelege, ørenes- og halslege, synspedagog, audiopedagog eller fysioterapeut. Iblant så er det så enkelt som at pasienten kan bare trenge korrigering av briller, og så prøve å unngå steder der det er alt for mye bråk. Men ofte trengs systematisk rehabilitering for at den slagrammede skal bli ytterligere bedre. For det viser seg at forbedringen den vil fortsette hele tiden. Så det er veldig viktig med at det får riktig og nok trening. Følg penne med blikket. Jeg har trent på å fokusere. Det ble jeg sliten av, men det hjalp på synet. Reis deg etter slaget.